Gammel til jobb. Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. Det hele tatt er jo resepsjonen sted. På P3. Et pakket nedover, et pakket tilbake. Skal vi gjenta det, eller er det noe spesielt ønske for hvordan vi skal angripe åpningen? Det var altså Kråkesølv med låta Skredder. Altså, Kråkesølv er altså det man finner på noen steiner innimellom, som virker verdifullt, men som du ikke får en krone for hos pantehandleren. Det er bare surr, det er ikke noe vits å ta vare på det. Nei, man trodde da man var liten, man begynte å spare på kråkesølv, men det er, for å si det være helt ærlig, det er bare noe tull. Ja, men det er jo en, det har en verdi for barn som synes det ser flott ut. Altså, affeksjons at best, for å si det på den måten. Kan kalle det kanskje for barnevaluta, at du det kan... Bruk det gjerne som barnevaluta hvis du er barn og hører på dette programmet. Det burde du egentlig ikke gjøre. Du skal helst ha med en voksen hvis du skal høre på raderesepsjonen på formiddagen, altså du ikke hører på dette alene. Det er nok lurt. Ja. Bjarte Paulus, Kjøstheim Rini. Hei til deg, Pasolini. Hallo, hallo. Hvordan går det med deg? Kjempebra, altså. Ja, du er nyklippt og fresh. Ja, da. Sort skjorte kjører den svarte stilen. Morderstilen i dag. Ja, det er møderen. Ja, du kunne faktisk tatt en oppdrag på vegne av Mossa eller noe sånt? Ja, det kunne jeg gjort. Kvalt noen jævler? Jeg har faktisk vært inne på Mossad sine sider for å sjekke om hvordan jeg kunne verve meg. Men jeg fant vel ut etter hvert at jeg var ikke bra nok. Hva er ledig stillingen på hebraisk? Nei, det er engelsk side. De er såpass språkmektige de, i Israel. Ja. Så de er jo absolutt dyktige til å prate jøden. Jeg har lyst til å tenke på den filmen og den München. Det har vært en av de gutter der. Drept terrorister over en lav sko. Men å drepe sånne ledere i Palestina og sånne, det er ferien skver for deg, det eller? Ja, det må jo være. Hvis man går inn i Mossad, så må det jo være ferien skver. Jeg tror du kunne vært en sånn light-agent som kunne tatt liv av for eksempel små dyr eller noe sånt, som er en trussel mot Israel. Arabiske dyr, kamel for eksempel. jo, gjerne det, altså. Det som jeg ble så fascinert med den München, det er den der sykkelpumpepistolen som de har. Ja. Husker du den bare? De finner på så mye rart, altså. Det er veldig spesielt. Nok om Mossad så tidlig. Så langt, ja. Vi blir vel kanskje nevnt i løpet av disse to timene. Sikkert. Velkommen til Radioresepsjonen, og jeg vil også si velkommen til deg, Tore Sagen. Tusen hjertelig takk for det. Du er det vi på godt norsk kaller bitterlitt redusert i dag. Ja, og på dansk kaller jeg det for tømmermand. Og jeg har en slags light-utgave av tømmermand, for jeg var ute på druen i går. Ja, og grunnen til at du var ute på druen i går, det skal vi komme tilbake til, om ikke så fryktelig lenge. Men du må ha vært ute i mye sol og frisk luft også, for du har en hudfarge som ser ut som du kommer rett fra høyfjellet. Det er helt riktig, min venn. Jeg var ute hele ettermiddagen i går, før jeg begynte på det som jeg snart skal fortelle om at jeg gjorde det. Det ser ut som du har vært, ikke på høyfjellet, men kanskje foran en høyfjellsol. Det er såpass, ja. Ja, det er såpass. Kanskje å smøre trynet mitt. Ja, kanskje det. I radioresepsjonen i dag så skal vi innom en del punkter som vanlig. Det er onsdag, og det betyr at vi er halvveis i uken til fredagen, som jo alle tilstreber å komme til, altså dritt man vil hele tiden. Ja. Men at det er onsdag, det betyr at vi skal blant annet ha tips og triks på den. En meget interessant spalte. Veldig interessant. Der man lærer både små og morsomme ting, og også praktiske ting som gjør livet ditt enklere der ute. Nå hører jeg at Tore er redusert. Hvorfor? Ja, jeg har ikke sagt noe. For nå sitter han litt sånn, bare, veldig bra. Jeg synes du hadde en så lugn og fin programlederstil. Og det føltes naturlig å kaste seg på, litt som de som jobber rundt Knut Borge gjør. De sier, ja. Gjør det? Ja, de som driver med jazz og filosofi, blant annet. Så der er det sånn, aha. Ja, men det er fint med litt sånn hjelpeord innimellom. Absolutt. Men har du tips eller triks til oss i dag, så send det til 1987, kodoresepsjon, eller til rr@nrk.no. Jeg ser også at Basolini, han har kjøpt seg en pakke Läkerol, som faktisk var den dropsen som tidligere sponset Mythbusters på Discovery. Nei, gjorde det? Men det var vel den Läkerol med sea salt. Det var vel hele konsernet som sponset. Ja. Det er ikke sånn at alle de som jobber på sea salt-fabrikken sponsorer Mythbusters. Det er jo lokalt, ikke sant? Nei, sentralt, ikke sant? Ja, ikke sant. Vi kan jo nevne alle produkter og sånn vi bruker og benytter oss av her i radioresepsjonen, men det er liksom bakom materialet, føler jeg. Ja. Ekstra med lakrismak. Mm-hmm. P3. 30 Seconds to Mars, Kings and
Queens i Radioresepsjonen på P3. Det er min humor. Ja, det er typisk oss nordmenn, hva? Vi ikke klarer å si 30, men det heter altså 30 på norsk. Ja, men vi vil jo heller ikke. For når folk sier 30 seconds to Mars, så begynner folk å okke og uie seg. Når det er janteloven som setter inn trøkk igjen. Det var det samme på Skavland på fredag, da var det han der, sjefen i Fredrikssons fabrikk. Han var jo gjest i Skavland, og han skulle si at han hadde... Altså en ekte Fredrikssons fabrikk, altså sjef. Admdir i den ekte Fredrikssons fabrikk. Yes. Han var gjest der, og han skulle fortelle det. Altså som serien er basert på, liksom? Ja. Nei, han som spiller han. Han spiller sjefen. Ja. Ikke, altså, det er ikke han som han er ekte. Står det i begynnelsen av Fredrikssons fabrikk, basert på en sånn fabrikk? Rekonstruksjon fra den virkelige Fredrikssons fabrikk. Ja. Men greien var i hvert fall det at... Han sa noe på engelsk, fordi det var noe engelsk gjester, hun der Cheryl Cole og noe sånt. Det er riktig. Og så skulle han si at han hadde bestilt en hotellsuite i en tredje etasje. Ja, og da sier han... Third floor! Men med tull liksom? Ja, han prøvde vel. Han sa ikke så... Du overdrev meg. Jeg skjønte ikke poenget. Altså, jeg karikerte det. I ordered a suite on third floor. Ja, han prøvde, men han klarte ikke første forsøk. Third floor. Ja. Jeg tror kanskje det er grunnen til at Fredrikssons fabrikk ble så liten. Altså, det ble jo aldri noe større. Det gikk aldri internasjonalt, for eksempel, fordi han var så dårlig engelsk. Men skal jeg si hva som var grunnen til at Fredrikssons fabrikk ikke ble større? Det var jo den alt for sterke fagforeningen. Altså... Fagorganisasjonen stod veldig sterkt der. Hver gang det var uoverensstemmelser, kaffemasjonen ble borte, eller de mistet en 5 minutters pause, da streker vi med en gang. Vi streker, og Anne-Marie Ottersen, som hun også jobbet der. Fagforeningstillitsvalg. Hun har jo egentlig skuespill, hun jobbet der på Fredrikssons fabrikk en lengre periode. Det gjorde Aud Schønemann, eller? Ja, men hun burde egentlig tatt en sluttpakke. Men det var ikke AFP på den tiden, vet du? Nei, det var kanskje ikke det. Hun burde tatt sluttpakke. Ja, for det var alt for gammelt å jobbe der på den fabrikken. Ja, men hun elsker å være der, ikke sant? Det er jo den seniorpolitikken vi egentlig vil ha. Det er rart at alle de skuespillerne jobbet på fabrikk i den perioden der. Ja, og så han, Geir Kvarme, jobbet på fabrikken der. Ja, ja, ja. Hele skuespiller-Norge var liksom samlet. Han var budboy. Han var det. Ja. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Og vi kan, jeg vet ikke, men jeg regner med at du ikke har opplevd så mye, Bjørte. Så jeg tenkte vi skulle begynne med deg for å gjøre dramaturgien altså bedre. Ja, jeg klippte meg, og det var litt spennende. Tusen takk. Det var litt spennende, fordi at jeg har en fast frisør, som, og hun har nå reist til Sør-Afrika, flyttet dit. Så jeg fikk litt panikk, og så hadde jeg en reservefrisør i baghånd da, som jeg hadde notert navnet på. Nei, det vet ikke han. Så jeg prøvde å høre om han var på jobb da, men han hadde sluttet han også. Han hadde begynt som lærer, så jeg fikk en helt splittet ny frisør i går. Og det følte jeg gikk ganske bra. Vet du hva? Jeg var så usikker. Jeg vekslet knapt et ord med han, og jeg fikk ikke navnet hans. Men jeg skal sannelig finne ut av det, altså, til neste gang. For jeg er ganske fornøyd med det verket han har gjort. Ja, han er virkelig en håndverker, han. Altså, han har sikkert mest brev og det hele, for den sveisen der, den ser altså helt streit og fin ut. Enighet. Det er sveisens rette far, for å si det på den måten. Men du må ha noen produkter i det, og det er vel hårmuss, altså dette hårproduktet basert på altså denne desserten? Ja, det er en produktbasert frisyre, men det er altså ikke mus, det er gel. Ja, det kan du si, det er bare påstand på påstand. Ja, en brandfakkel her er vel å si at hårmuss kom før matmuss, for det nekter jeg å tro. Jeg tror mossen kommer fra mat. Jeg sa jo det. Altså, nei, denne, hårproduktet basert på desserten, sa jeg. Alright, da er det greit. Jeg tror først potetmos kom, og så kom sjokolademos, og så kom hårmos. Nettopp. Ja, jeg tror også det er riktig. Potetmos er så gammel. Ja, det tror jeg. Mat- og hårproduktforskere får sende inn en mail, hvis vi tar feil, for det gjør det vel. Hvis de er uenige i hver sine tur, så får de møtes og snakke sammen. Bare en liten detalj til har jeg på blokka, og det er at jeg er jo begeistret for brittisk krim, og i den forbindelse der så har den aller siste episoden med Frost nå kommet for salg. Da står det på DVD-en The Last Episode Ever! Men Frost fan er såpass gammel nå. Så anbefaler det da, eller? Nei, jeg fikk bestilt den, jeg har jo ikke sett den. Ah, okay. Jeg kan komme tilbake med en anbefaling hvis du vil. På nettet. På Twitter eller noe sånt. Kanskje ikke her i radioprogrammet. Er det meg? Ja, det er deg, Toremann, og du har jo gjort helt fantastiske ting, vet jeg. Ja, jeg har jo da klart å bli brun, i tillegg har jeg vært på Rød. I tillegg har jeg vært på Druen, fordi jeg var altså og spiste tapas sammen med noen gode venner i går. Ja, det er litt fisefint fortsatt. Sånn er vi nordmenn. Og så reiste jeg på konsert med det internasjonale superstjernebandet Metallica. På Telenor Arena, en arena og et teleselskap som jeg
Jeg har brukt Telenor før, men Telenor Arena har jeg aldri brukt før. Som bruker av Telenor vi er. Ja, men jeg synes Telenor er et kjempebra selskap, ja. Synes jeg. Ikke trampeknips for Telenor. Det kan høres ut som vi får noen prosenter av overskuddet. De burde vurdere å sponsere Mythbusters. Men fortell meg, hvordan opplevde du konserten, Toremann Sagen? Jeg opplevde konserten som, jeg synes det var veldig gøy. Jeg er jo glad i musikken til bandet. Gjort vært helt siden jeg var tidlig i tenårene. men jeg, som jeg har sagt, arenaen, den var jeg ikke så himmelig glad i. Nei. Og der skal jo Grand Prix, eller Grand Prix, som det heter i Frankrike, arrangeres, og da er de nødt til å gjøre noe med den salen, for det ser ut som om det er der Stabæk spiller sine hjemmekamper. Ok, ja, og det gjør det altså. Jeg er redd de gjør det altså, ja. Men det ser litt for mye sånn, skal vi ta en øl i Coca-svingen? Sånn kan man ikke ha det. Det er vel bedre, sikkert for de som bruker hallen jevnlig, at det ser ut som det er de som eier den på en måte, i stedet for at de skulle måtte spille på en slags sånn der glitter Melodi Grand Prix Arena. Ja, enig. Ja, for det blir litt gay på en måte. Det blir veldig gay. Men den er jo litt for stor for selve den konserten som jeg var på i går. Den ryggen, som det heter, den var ikke helt tilpasset til den stadion som det gikk av stabelen på. Men hva synes du om konserten? Aller først, er det bra dekning der? På telefon? Ja. Den er midt i blinken. Ja, fire prikker hele tiden, eller fem. Litt usikker på hvor mange det er. Men selve konserten var underholdende den. Hvor mange prikker gir du i konserten? Telenor-prikker. Ja. Jeg gir tre prikker. Oi! At trommeslageren Lars Ulrik fra Danmark, han ødela konserten for de andre musikerne og for de som så på. Ja, men det der, Bjørn har snakket om det mange ganger, og jeg har alltid avfeidet som sånn fisefineri fra trommefeinsmekkere, men han virkelig var med på å ødelegge det. Men du sier, du er på en måte gang på gang så går du på Metallica-konsert, og gang på gang så kritiserer du trommeslagere Lars Ulrich, og så er du misforlaget. Hvorfor gidder du å gå da, hvis det, hvis det bare er tre prikskonsert liksom? Jeg visste ikke hvor mange prikskonsert det skulle være, men jeg liker jo sangene, jeg liker musikken, ja. Og jeg liker de involverte, og jeg synes at Lars Ulrich er en utrolig gøyal type. Ja, ja. Men jeg synes ikke, og til og med Lekmann kan si at han ikke er god på trommer. Ja, ok. Jeg spiller jo ikke trommer selv, så jeg synes jeg blir alltid imponert av folk som trakterer et instrument. Jeg vet at du skal på den samme type konserten i dag, så får du ta deg en kikk selv. Men det jeg elsker er jo at... Ikke pek på meg. Jo, jeg peker på deg og sier jeg elsker deg. Tusen takk, jeg elsker deg. Takk. Men det, for da, nå er mine forventninger skrudd ned. Ja, det er bra. Da kan jeg få en positiv overraskelse. Det takker jeg deg for, Tore. Ja, for hvis Bjørte hadde vært der, så hadde du valgt alt for høye forventninger. Ja. Jeg kjøpte barnesett i går. Det der skulle ikke bli noe vanlig, egentlig. Det var jo bare noe som datt ut av meg her. Jeg tror det at du var på druen i går hjalp deg til å kaste deg på den joiken der, Tore. Så det er ikke bare dumt å gå på druen? Nei. Kjøpte barnesettet. Fantastisk. Dyrt. Er det dyrt? Ja, det er dritdyrt. Ja, mange tusen kroner. Yes. Ja, ja, ja. Det er ikke noe dans på roser og få unger, altså. Hæ? Men det vokser ut av det greiene der også. Ja, man kan få en til, da. Men jeg hadde sånn Easyfix i bilen, det var jeg veldig overrasket over. Dette her vet folk som har barn, de kjenner seg nå. Ok. Ja, takk for det. Takk for det. Vi skal høre The Verve med Bittersweet Symphony her i radioresepsjonen på NRK P3. Det er ikke noe mer å si om det egentlig. Send oss tips og triks. 1907 koderesepsjonen her, Kroger Alfa Heisberg. Fint. Hei. Hei. The Pink Robots med låta Curly, og det handler altså om en krøllete gutt. Altså, gutten er ikke krøllete, men han har krøllete hår. Ja. Før det var det den britiske gruppen The Verve som ga deg Bittersweet Symphony. Her i radioresepsjonen på NRK P3. Det er veldig rørende å se alle jentene, eller kvinnene, som sender inn tips og triks i dag. Og det er vel sikkert med en slags baktanke om at de kanskje kan vinne to billetter til vårt show den 3. mai. Det er bra baktenkt. Ja, men det er typisk jenter. Det er alltid en eller annen liten baktanke. Det er kyniske jenter. De gjør aldri kyniske, noe uten å få noe tilbake. Nei, men de kan være hyggelige for det, altså. Noen av de er hyggelige. Ja. Jeg vil anslå at 70-75% av alle jenter i verden er på en eller annen måte hyggelige. Ja. Hvordan er det på menn der? Der er jeg den 85%. Du er så glad i menn. Så nei, jeg er ikke glad. Altså, de er automatisk hyggelige. Menn er ofte... Vi har et slags nettverk av kompiser over hele verden, mens jenter, de er på en måte på det andre laget. Det er riktig. Altså, men du, må imponere dem på en måte for å komme i kontakt med dem. Der må jeg bare gå tilbake igjen til idiotboksen igjen og se på National Geographic. Der har de vist noen sånne dokumentarer fra kvinnefengsler i USA, og der sitter det bare, der er det stappet med...
jævelinner, for å si det sånn. Ja, men det er ikke mange prosent, det. Det er ikke mange prosent av befolkningen i USA. Nei, det er ikke det. Det er ikke det, nei. Jeg trodde det var 50% av alle kvinner i USA sitter i fengsel. Du har misforstått masse. Det har du helt klart. Jeg, det blir for mange tall og statistikker å holde styr på. Ja, selv er jeg mye mer positivt innstilt til jenter enn til gutter. Jeg er livrett for at gutter skal slå meg, banke meg, mens det vet jeg at det kan ikke jenter. Ja, men ja. Men føler du ikke en sånn connection med en gang du møter en gutt, og dere må ha noe med hverandre å gjøre, du har aldri møtt ham før? Så dere, hallo, hallo, ja, jeg går bra, bra, ja, bra. Mens jenter sånn, hei, hva? Hva? Hei, hei, hvordan går det? Det går bra. Og så vet jeg, og så blir det alt det der med at kanskje man skal bli kjærester og sånn, ikke sant? Ja, ja, ja. Jeg synes alt det der tenker, er bare hyggelig. Og tenker du det med en gang du møter en dame, så vurderer du om at, at ikke, nei, jeg tenker kanskje at de tenker er han single, kanskje det, altså, jeg orker ikke den der, det laget med usikkerhet og også sånn, skal vi kline liksom, altså, skjønner du? Ja. Nei, men jeg er helt uenig. Jeg er kjempepositiv. Men jenter, dere har vært veldig flinke til å sende inn tips og triks i dag. Det var poenget mitt da. Og så sender dere inn jentetriks og tips. Og det er kult, for det åpner seg en verden for oss som vi ikke så godt kjenner. Blant annet sånn bind og sånt. Men så send inn mer. 1987 koderesepron eller rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal snart møte Terje Sædseth. Hva er det for en type, Bjarte? Ja, du som kjenner han aller, aller best. Ja, han er en byfyr? Ja, han er en byfyr. Han bor på Sagene. Mm-hmm. Han har fått, det virker som han har fått pustet opp sokkelleiligheten sin. Mm-hmm. Og så, men så lider han av Er det lov å si sokkelleilighet? Det må det vel være. Ja, ok. Være lov til å si sokkelleilighet. Altså, sokkelleilighet er ikke lov å si. Nei, men altså uansett, han lider av televerket på stemmebåndene. Oh, ja. Og det fører til at stemmen hans høres ut som om den kommer fra en telefon, men den gjør ikke det. Nei, for det er sånn at det høres. Det som synes er litt rart er at det må ha vært en lege som har diagnostisert han med televerk. Mm. Og da er det litt rart at han har gitt det navnet, at det ikke for eksempel heter Dr. Hansens disease, utenfor nå. Hvis det er doktor Hansen som har funnet det. Det må det være, da. Ja, det... At han sier, nei, vet du hva, jeg kom på et morsomt navn, jeg vil ikke kalle opp etter meg, for jeg ønsker ikke å ha noe arv etter min legegjerning, så jeg kaller det bare televerk, fordi det er morsomt. Ja, men jeg tror ikke dette er noe som ble oppdaget i Norge. Det var jo, for det finnes jo folk rundt omkring i verden som har samme sykdom, så det var egentlig ikke noe godt svar på det du spurte. Men det kan jo hende at legen heter Paul Atle Televerk, liksom. Ja, det, da heter det jo televerksdisease, da, for eksempel. Ja. Det er greit. Jeg gjør han, heter legen det, Televerk. Nei, jeg har ikke researchet godt nok. Så det var vittig sammentreff, da, hele greia. Så han skal få møte da etter litt musikk, og musikken, eller rappinga, er det Carpe Diem som står for. Dette er P3. I en megakul, fisefin designersokkeleilighet på Sagene bor Terje Sædseth. Han lider av televerk på stemmebåndene. Ja, når man er rammet av en slik lidelse som televerk på stemmebåndene jo faktisk er, ja, så høres stemmen ut som den kommer fra en telefon. Men den gjør ikke det. Det høres bare slik ut. Terje Sædseth er det eneste kjente tilfellet i Norge med televerk på stemmebåndene. Men i Danmark finnes det to. Ja, vær så god. Jo, takk. Jeg skulle gjerne ha en stor eske med After Eight. Ja, det skal bli. Skal det være en gave, eller? Ja, det er en gave til min psykolog, som har hjulpet meg gjennom så mange kriser. Krisetelefoner, eller? Hva sa du? Nei, ingenting. Vil du at jeg skal legge ved et fint telekort? Du er ikke morsom. Og så kan jeg knytte på et fint bredbånd. Jeg klarer ikke mer av all denne ertingen og mobbingen. Men nå blir nok allting bedre. For nå skal jeg til min psykolog. Og jeg har med meg en eske After Eight. Og den blir han sikkert glad for. Hadde vi time i dag? Nei. Men jeg ville bare... Men altså, du kan ikke komme inn på mitt kontor hvis du ikke har avtale. Nei. Du, nå har vi visst litt dårlig telekommunikasjon her. Men jeg ville bare gi deg... Sædseth, vi har dårlige telefonlinjer i dag. Men jeg har jo med meg... Hvis det er så forbasket og viktig, så får du legge inn en tekstmelding hos min sekretær, Alexander Graham Bell. Du er ikke morsom. Nok en kembo-dårlig dag er over for Terje Sædseth, det eneste kjente tilfelle av televerk på stemmebåndet i Norge. Men i Danmark finnes det to. Du hører på radio.
Radioresepsjonen på P3. Lily Allen var det. Fuck you i Radioresepsjonen på P3. Lily Allen, ass. Ja, du er litt begeistret for Lily Allen. Jeg er begeistret for Lily Allen. Hun er kommet tilbake igjen på Twitter nå. Hvis det er de som har savnet henne der. Jeg har egentlig ikke gjort det. Har hun flyttet på landet, eller hvordan gikk det med det prosjektet der? Ja, jeg vet ikke. Jeg gidder aldri å lese oppdateringen hennes. Nei, ok. Nei, det spiller ingen rolle. Det er egentlig de fleste engelskspråklige folk jeg følger på Twitter. Blant annet Peres Hilton, av en eller annen grunn. Yes. Yes. Du ikke, det er sånn blogger-type? Ja, sånn det. Lady Gaga følger jeg. Yes. Du er litt den typen, du. Jeg er litt gæren. Det er hyperstate igjen i deg, for å si det sånn. Ja, det er noe, jeg vil si det er et par 3% hyperstate igjen i meg. Yes. Men jeg gir aldri å lese det, jeg bare følger det. Ja, så det er kult, det. Ja. Kult, det er. Vi får jo litt paranoia noen ganger, eller noia som det heter på slang, fordi vi er jo radiopersonligheter. Helt utvilsomt. Ja, jeg bare ta, jeg skal spare den praten. Nei, ta det nå. Når vi kommer på jobben, så får vi ofte tekstmeldinger og e-poster fra dere som hører på, ikke sant? Og kanskje noen ganger så har noen av dere observert oss ute i landskapet, ute i samfunnet. Mm. Og i dag så har alle tre, både Bjarte, Tore og jeg, fått da henvendelser at vi har blitt observert rundt omkring i Oslo-området. Og man skildrer da, eller eventuelt legger vi et foto av hva det er vi driver med. Ja. Og jeg tidligere kommet fotoer av hva vi driver med, men gjerne litt på avstand. Ja. Men i går visste seg at jeg ble observert av en fyr som satt altså praktisk talt ved siden av meg på den konserten jeg var i går. Ja, altså han sendte inn et bilde da til rr.krøllalfa.nrk.no. Altså det bildet er tatt cirka 40 centimeter fra bakhodet ditt, Tore. Det er det. Og det er sånn, var på Metallica-konsert i går. Sånne ting da. Ja, det som slo meg aller først og fremst, det var egentlig ikke overraskelsen at noen tatt bilde av meg, men hvor fin jeg egentlig er i profil. Ja, nydelig profil. Ja, gærent, altså. Ikke noe voks i ørene hadde du heller. Vi har litt hår her. Ja, det er greit, ja. Du, Bjørte, ble også observert her i går. Hva er det du hadde gjort? Ja, jeg hadde vært inne og prøvd noen solbriller på Storosenteret. Ja. Så det ble observert. Men i går fikk jeg en melding. Hva skrev du da? Ja, så Bjørte Kjæsten skal kjøpe seg en ny hippie solbriller på sommeren. Ja, det er veldig stert lys for tiden. Det er veldig stert lys. Ja, men da sto bare at fikk du deg noen solbriller på Storosenteret i går? Svaret er nei. Men i går fikk jeg jo en melding som var enda flauere, for da var det noen som hadde observert at jeg ikke klarte å lukeparkere og gikk ut av bilen og ba min samboer om å å lukeparkere. Det var mye mer nedladdigende. Da har du en liten pussy, altså. Ja, en pussy. Ja, det er litt bitte pussy. Da, egentlig. Men ja, det er sånn. Men, og jeg fikk også henvendelse da om at jeg har blitt observert i Ryenkrysset, altså i rundkjøringen i Ryenkrysset, liggende over midtarmlene, altså fordi jeg da lar G-kreftene gripe tak i meg når jeg kjører rundkjøringer. Kanskje jeg kjører litt for fort også gjennom rundkjøringer, men da hadde noen sett det og skrevet en e-post. Da takker vi for den. Du lener over midtarmlene, så du lener altså kjører du gærne veien i rundkjøringen? Eller, jeg kjører jo... For da skjønner jeg at du blir observert. Du må jo lene deg mot vinduet. Det er vel det du er redd for å falle ut av bilen, ja, men, som gjør at du lener deg mot. Jeg vet ikke hvor mye kraft skal jeg slåss mot G-kreftene, er det det du sier? Jeg synes du skal la G-kreftene gjøre sitt, og så kjøre heller litt roligere. Ja, sånn at når du kjører inn i en rundkjøring, så bare lener du deg med rundkjøring, liksom, i stedet for å legge deg over i motsatt. Nei, jeg legger meg ikke over motsatt. Nei, for det har vært sånn det virker. Det virker nei, men når du kjører, altså du synes du tar en venstre sving, som man da gjør i rundkjøringer, så ramler man jo over. Ramler over på, til høyre. Men jeg trodde du kompenserte veldig med å kline deg opp inn. Ja, det har ikke ryggen min godt av, tror jeg. Så. Nei, det tror jeg ikke ryggen din har noe særlig godt av. Nei, ok, men bare, det er, hvis man ser oss, så bare gi dere til kjenne og si hei eventuelt. Det er mye enklere, ja, i stedet for at du begynner å ta bilder sånn bakfra, sånn. Ta bilder av meg. Ja, ta bilder av meg også, gjerne det, men si fra. Ja. Trenger ikke ta bilder av meg. Ikke ta bilder av meg. Ta bilder av meg. Vi skal til Dips & Triks spalten. Ok, ta bilder av meg. Ikke ta bilder av meg. Nei, sant, er det mulig? Ja. Vi gjør jo hverdagen mye enklere. Hele greia, liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 ra. Na, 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 ra. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Hvis man spør, jeg skjønner ikke hva man skal med bilder av folk som er på radio, nei, egentlig, eller det ser jo ikke ut uansett. Nei, jeg skal ta et tips her som kommer fra en anonym. Jeg skjønner ikke hvorfor, for dette vedkommende, det er testet og funker faktisk. Ta løvetannsaft på vorten. Da svartner den til slutt. Du skal altså gni svartner, altså den dør? Ja, den svartner hen, og til slutt så kan du bare pirke bort vorten. Ikke gjør det på brystvortene da. Fordi de brystvortene vi vil ha fortsatt, selv om vi ikke vet hva de brukes til. Sier du at hvis jeg smører løvetannsaft på brystvortene mine, så svartner det for dem, og så kan jeg pirke det til slutt? Nei, jeg tror
vel her. Jeg har jo en tredje, så det har vært jækla greit å få blitt kvitten. Kan du gjøre det på en tredje, da? En tredje, ja. Jeg vet hva, jeg har lyst til å ta vare på den. Ja. Men du kan jo gjøre, det snakker vel sånne vorter, ikke vorter, men vorter som du har på... Vorten harket, er ikke det? Du... Skal jeg ringe, eller? Ja, jeg ringer selv. Meld deg selv på stand-up-festivalen i våren. Ja. Ja. Men dette gjelder vel først og fremst sånne vorter som du har på fingrene og kjønnsorganer. Kjønnsvorter også, kanskje, ja, kjønnsvorter. Det på. Ja, jeg vil tro det. Ja, vel, det er verdt å prøve. Hvorfor ikke, liksom? I stedet for å nedverdige seg og gå til fastlegen sin og si jeg har fått vorter på penishodet mitt. Jeg kan jo få noe krem. Det er sånn du vil presentere problemet. Ja, hvis du ja, finner du løvetann, så prøver du det først. Ja, men løvetann er jo sikkert masse snart nå, og gjør det før de blir sånn der sånn at de... Ja, før de blir ja. For da er de våtere. Ja, det er våtere, ja. Da må vi ta en pause. Jeg skal ta det er fra Rotta, som er en jente, heter egentlig Eline. Nei, Rotta. Tips for alle dere jenter: hvis du har lyst på større pupper og kløft, men ikke er villig til å ta silikon, finnes det triks for å jukse litt grann. Og her kommer tipset, folkens. Smør på løvetann. Nei, ikke nei. Tvinn BH-en 2-3 ganger på midten, altså mellom puppene, før du tar den på, og voilà! Man får en kjempekløft. Lover, skriver Rotta her. Ja, det er ingen som ikke vil ha dypere, større kløft. Ingen! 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 Dette er E3. Er det sant? Er det mulig? Ja, jeg gjør jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia, liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Det er bra tips, altså. Tips og triks. Jeg kommer inn mye fint nå, altså. Tusen hjertelig takk for det på forhånd. Tusen hjertelig takk for det på forhånd. Jeg skal ta et tips som har kommet inn fra en jente som heter Martha. Hei, Martha. Hun er 26 år og født i fiskenes tegn, uten sokkemerker, skriver hun. Ja, men da er hun ukens flørt her i radioresepsjonen. Gratulerer, Martha. Hun skriver: å vaske badet er ofte en ganske guffen opplevelse. Det er riktig. Om du klær av deg og vasker det naken, slipper du å få dovann og andre ulumskheter som trekker inn i klærne dine. Mm. Hun tenker litt sånn som jeg gjør, at dovann trekker inn i klærne. Mm. Og så snart du er ferdig, kan du hoppe rett i nyvasket dusj og klær på deg igjen i rene og innbydende omgivelser. Ja, det der er... Det, jeg tror vi har hatt det en gang før. Ja, vi har hatt det der. Vi har hatt vasking av dusjen, ja. Men ikke hele badet. Nei, man bør være naken når man vasker badet. Det er egentlig det som burde vært regelen, og så burde man... ja, altså... Det er ikke noe galt i å være naken når man vasker andre deler av leiligheten heller, men det er ikke så farlig å få støv på seg. Nei, så, da jeg bodde i kollektiv i Ullevålsveien 39, yes. så så vi over på en annen leilighet på andre siden av veien, som er det bygget der hvor den kiosken er i første etasje. Ja, den litt stygge bygningen. Ja, den stygge bygningen der. Og da, jeg husker ikke om det var i fjerde etasje der, så var det en dame som støvsugde leiligheten i bare t-skjorte. Nei, men inn i helvete. Ja, så litt kort t-skjort også, altså topp som det heter på jentespråket. Ja, det er jo noe av det rareste man kan gå i. Ja, det var... I hvert fall særlig for menn da, men bedre for kvinner. Ja, vi var jo fire stykker, vi lagde en plakat med litt store bokstaver, og der det stod, er det greit at du kikker? Og hun sluttet med det, umiddelbart. Ja, men hvorfor gjorde hun det? Det er jo en, hun har vel et ønske å vise frem i hvert fall den nederste delen av kroppen sin? Ja, bra, ja. Det er jo deilig å få lufta ut litt, da. Jeg løp jo ofte naken da jeg var liten, på hytta, for eksempel. Ja, og moren min mente at det var fordi da fikk jeg luftet underlivet mitt. Selv følte jeg ikke det var nødvendig. Det er viktig, faktisk. Eller jeg føler at noen har behov for å lufte underlivet også. Så, eneste gang man har underlivet bart, er jo nesten når man dusjer eller vasker seg. Ja, det men jeg minner meg om en gang for noen år siden jeg var på fest hjemme hos Anne Lindmo. Da bodde hun nede i Bogstadveien. Anne og Hans og Lindmo? Ja, det var vel kanskje... Jo, kanskje det var begge to som bodde der, ja. Ja, det var, ja. Jeg var lurt på hvor mange... Var det på fest hos Anne Lindmo? Ja, helt sjukt, helt sjukt. Det var mange år siden, altså. Ja, ja. Men da kikket vi over Bogstadveien, og der så vi en naken dame inne på en leilighet der, som ruslet rundt på kjøkkenet der. Og så gikk det en liten stund, så kom det en naken mann også inn der. Og så det ut som de sto og pratet litt grann sammen, eller det gjorde de jo. Ja, ja. Og så... bang, så slo han henne ned. Nei, men det var da som... Ja, han lukket henne ned. Så de var nok uenige om noe der i den samtalen da. Så da kanskje hun sa, må jeg være naken hele tiden? Nå klær jeg ja! På meg. Ja! Ja, sånn. Jeg trodde de skulle begynne å pøke. Ja, det, vet du hva, det var jo det noen av oss hadde en forhåpning om. Du og Anne håpet at de skulle begynne å pøke. Yes.
Jeg tar et tips her, jeg er fra Klokka. Hei, Klokka. Hei, Klokka. Og det er en dame som heter Camilla, og hun skriver her, hvis dama ligger på fødestuen, og fødselen kommer tregt i gang, eller ikke kommer i gang i det hele tatt, så hjelper det faktisk å stimulere kvinnens bryster, slash brystvorter. Det som skjer er at hormonet oksytocin frigjøres, som stimulerer rier og får livmoren til å trekke seg sammen. Yes. Og hun skriver da som en liten sånn PS, kan tro det var et festlig syn på fødestua, da samtlige av personalene tok i bruk denne alternative metoden da jeg var i praksis. Klokk, klokk, skriver Men dette kan jo du benytte deg av når det nærmer seg. Gjett om jeg skal gripe fast i brystvorten og stimulere de under fødselen. Fy klaken. Ja, fy klaken. Jeg kan ta et tips som har kommet inn her. Det er litt sånn greit og røddig tips. Ikke noe kødd eller jøn. Og det er fra Mikael. Hei, Mikael. Hei, Mikael. Han skriver, hvis du melder deg inn i Norges jeger- og fiskeforbund, så sparer du 15% på bilforsikring i IF. Okay. Men nå koster det 290 kroner å være med i Norges Jeger- og Fiskeforbund. Men det er greit å ha med seg hvis man først må være med. Ja, det er rett og slett et straightforward tips. Det må jo være lov innimellom. Mm-hmm. Bjørte, har du en til? Ja, jeg tror vi skal ikke, ikke musikalsk pause. Nei, på ingen måte noen musikalske pause. Ok, her kommer et fra Aina B. Hei, Aina. Hei, Aina B. Trenger du å stryke slips eller stoffbelter? Bruk en rettetang som er til håret. Da slipper du å dra frem brett og stryke jern. Yes. Er det ikke gruelig varmt, det rettetanginstrumentet? Det virker så gruelig varmt. Det kan godt være. Kanskje du kan, kan stille det på 1, 2, 3, liksom forskjellig varme. 1-3, ja. Ikke trinnløst. Ja. Men hvis man er flink å rulle slipsene sine fint sammen etter bruk, så trenger man jo ikke å stryke slipsene sine heller. Ta gjerne en strikk rundt også. Oh, ja, en løs strikk, altså bare sånn at det holder seg på plass. Har alle slipsene sine ruller? Jeg har de hengende, sånn. Ja, det kan du. Ja, det er jo ikke dumt. Ja, nei, det er veldig lurt. Ja, ja, det ruller og ruller, det gidder ikke jeg. Det ruller og ruller, jeg. Du ruller, har du walk-in-klosset, du? Nei, nei. Det heter ikke walk-in-klosset? Hva er det for noe? Du sa walk-in. Ja, ok. Walk-in-klosset. Nei, jeg vet at dette er walk-in, altså. Mm. Ja, nei, det er så. Du har ikke det? Ønsker jeg meg. Ja, jeg også. Ja, det er drømmen. Navndagen min ønsker jeg meg det. Åh, ja, ja. Nå føler jeg at det fader ut her, og det er like mye min skyld som dere jentenes skyld. Send oss gjerne et tips eller triks. Vi skal ta en runde til i time 2, time 2 av radioresepsjonen. Frem mot nyhetene skal du få The Cure og Just Like Heaven. Kan jeg bare minne meg at det blir kunst senere i sendingen i dag? Nei, men det er folk vet det. Vet det, ja, ok. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Yeah! Det var Donkey Boy, som er, det er eselgutt på norsk. På norsk er det eselgutt. Det er, men for altså, men på engelsk så betyr det Donkey Boy. Men det er veldig gøy. Altså, tenk deg hvor rart det hadde vært hvis du hadde vært i et annet land, ja. Og så hadde noen sagt, du hørte Stereo Life med eselgutt på ditt eget språk. Ja. Det er rart. Det er ganske rart. Vet du hva Donkey Boy er på hebraisk? Nei, det vet jeg ikke. Donkey boy. Men Jesus var jo en donkey boy. Han rei jo på donkeyen inn i Jerusalem. Ja, han satt til og med det. Som, ja, det kan, jeg vet ikke. Er det som er kriteriene for å være en ekte donkey boy? Ja, han, du skal vel ha litt mellom beina også for å være en skikkelig donkey boy, ja, så vidt jeg har skjønt. Men det jeg synes var så rart med Jesus, i hvert fall sånn som jeg har lest Bibelen, det er at han sitter sånn kvinneaktig på det eselet. Han sitter med begge beina på ene siden. Det er kjortelproblemet, dette. Ja, det er kjortelproblemet. Men det er meningen at jeg har sett flere versjoner, altså flere malerier eller bilder eller fotografier skisser. Som har skisser. Pulstift. Blyglass. Yes. Som har skildret akkurat den hvor han rir der med breibeint over esel. Liksom, ja, jeg mener jeg har sett det, ja. Mm. Ja, jeg tror det er litt, hvis det er sånn der palme, det var mye palmeblader som skulle legges ned, var det ikke sånn? Jo, det var, ja, jo, stemmer det. Det ser jo litt mer seremonielt ut å sitte sånn fremme, da. Jeg mener til og med jeg har sett at han har sittet baglengs også på et dag. Sånn, det var vel i Python eller i Mad, disse morsomme magasinene som vi fikk på 80-90-tallet. Usikker. Sier du, sønn av en prest at Jesus satt baklengs på eselet da han reine i Jerusalem. Ja, men det er jo så lenge siden, så folk har jo valgt å skildre dette øyeblikket. Hvertfall 2000 år siden. Mm. Ja. Eller det er kanskje ikke, er kanskje ikke så mye, faktisk. Nei. Ja, var det ikke 10 år da han reine i Jerusalem? Nei, riktig. Her gjelder det å holde tunga rett i munnen. Ja, det gjør det. Ja, det absolutt. Gjør det. Men altså, så Donkey Boy, det kan rett og slett hende at det er en, at de spiller her, altså det er Jesus, det er snakk om meg, Donkey Boy. Ja, jeg ser ikke bort fra det. Nei, jeg ser ikke bort fra det, jeg heller. Du hørte den her i radioresepsjonen på P3, som frem mot klokka 12, blant annet skal innom kunstposten, så du
nevnte i sted. Ja, og så sa jeg at folk vet jo det, men det er jo kanskje det er noen nye lyttere. Ja. Jeg fikk litt sånn, sånn second thought, se da. Ja. Og så tenkte jeg kanskje det er noen nye lyttere som ikke vet hva som skjer. Så det, jeg trodde du var sur, jeg. Men det var ikke, ja, jeg var jo litt sur. Ja, ja. Jeg var jo sur, men nå er jeg blid igjen. Ja, det er, ja, det er godt å se, altså. Ja. For det ser jeg. Men, ja, men det å høre også, men at det var det jeg skulle si, at det er jo dere to som skal konkurrere, altså Tore og Steinar, brødrene Sagen, skal konkurrere mot hverandre i Kunstposten i dag. Har dere lyst allerede nå å kile litt, litt grann om kunstverkene deres? Ja. Jeg har laget kunst som er kritikk av noe som aldri får kritikk. Og hva det er, det skal jeg komme tilbake til ved en senere anledning. Jeg har også laget kritikkunst i dag. Hva er det kritikk av? Noe som sjelden blir kritisert? Ja, egentlig. Ja, ok, så kult. Ja, det blir aldri kritisert. Vi får se hvem som er sjeldenest. Den som er sjeldenest tror jeg nemlig vinner. Jeg tror det fenomenet jeg kritiserer, det har aldri fått kritikk til. Oi! Jo, det har fått kritikk. Ja, jeg kan ikke huske det jeg har, at det har fått kritikk noensinne. Det er ikke en sjans her for at dere kritiserer samme greie. Ja, det kan være en kosmisk skitt som har skjedd der, sånn brødremessig. Ja, det, vet du hva, at det er noe sånn key-energi eller noe sånt, og at tankeoverføring og skitt. Tom Strømnes-aktig fenomen. Jeg tror ikke noe på det greiene, men nei, det kan hende. Det selv. Så det blir det, og så skal vi få møte, eller høre fra Tom Stang, privatsjåføren vår, følge han selv. Han sitter utenfor her nå, fortsatt, tror jeg. Ikke se på meg, jeg vet ikke det døgg om Tom Stang. Nei, han sitter utenfor radioresepsjonen, altså selve radioresepsjonen, og venter på tomgang, og regner med at han skal hente en av oss. Han skal være litt forsiktig, for plutselig så kommer de små miljødetektivene og knakker på vinduene, og sier at det er ikke lov å stå på tomgang. Det er ikke det de sier. De sier, jeg er ikke sint, jeg er bare veldig, veldig skuffet. Det er det de sier, tror jeg. Jeg er bare veldig, veldig skuffet. Jeg synes det er litt kult, jeg. Jeg synes det er kult. Det er kult. Ja. Dette er P3. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Hæ? Hele greia, liksom. Åja! Hva skal jeg begynne å gjøre? Det er bra tips, altså. Tips og triks. Tenk deg at denne jinglen her så skal cirka 1000 mennesker få høre live på showet vårt den 3. mai. Det vil også bli en NRK 3-sending av dette evenementet. Radioresepsjonen spiller sine jingler med kringkastingsorkestret en uke senere. Så lang tid tror jeg det tar å klippe. Klipping er, mange tror at klipping er noe som går av seg selv i TV- og filmproduksjon, neida. Men det er en kunst, altså. Det er ikke det å finne en god klipper. Ja, det er neimen ikke lett. Jeg får jo Oscar for klipping og sånn. Ja, det gjør det. Mm. Da er vi i gang igjen med tips og triks, og Bjørtis. Jeg kan ta et deg som kommer fra Stor-Erik. Hei, Stor-Erik. Hvis man har lyst til å dra på en utsolgt konsert og ikke vil betale dyrt for svartebørsbilletter, stå utenfor konsertlokalet og vent til konserten har begynt. 10-15 minutter ut i konserten kan man ofte få billetter til 200-300 kroner. Ja. Fungerer, utropstegn. Til 200-300 kroner uansett, liksom. Det kommer litt an på artisten. Ja, det kommer litt an på. Hvis det er Celine Dion, så kanskje til og med de billettene der koster 500 kroner. Ja, det hvis det er for eksempel er Life in the Future, så synes jeg det virker dyrt. Ja. For det er et mye mindre og yngre band. Det er riktig. Ja, men 250 kroner, om jeg tror jeg tipper du får en billett. Etter at Life in the Future har spilt i 10-15 minutter, nei, det er da det blitt lurt, min venn. Åja, oh, ok. Ja. Ja, nettopp. Erik og Chris, så koster det etter 15 minutter inn i deres konsert, koster det 1 kroner på billettene. Er det sant? Men nei, jeg antar det. Ja, okay. Men det er nok litt ulik som praksis her, fordi at jeg kom etter en låt til Oslo Spektrum for å få billetter til Toto. Mm. Og da solgte de ikke billetter lenger. De nekta å selge. Og så var jeg så heldig at det kom to til som skulle inn på den konserten, men de hadde bare en billett og fikk ikke kjøpt til den andre. Nei. Så fikk jeg billetten og skulle gå inn gratis. Klokt. Jeg skal ta et annet tips som har kommet inn fra Lesu Lamitten. Hei, Sulamitten. Han, eller hun, for det kan jo fint være en kvinne, skriver gratis parkering. Noen som ønsker seg det her? Ja, da kommer tipset her. Ta søppelsekker over skilt og automat og sett en i ustandlapp på den. Dette gjør parkeringsselskapene, sier Heile Sulamitten. Ja, de gjør det. Det er det merke til. Ja, de gjør det. Nei, men det er alltid lurt generelt å kjøre med en sånn en rull med sånne svarte søppelsekker i bilen, for du kan alltid få bruk for det til både søppel og tomflasker og alt det samme. Og til parkering. Kast opp, ikke minst. Jeg liker ikke å ha dritt i bilen min, altså skjønner du? Jeg liker ikke å ha en rull med søppelsekker. Det blir for
mye rot. Okay. Og så hvis jeg svinger litt brått, sånn som jeg da tydeligvis gjør i rundkjøringer og sånn, så vil jo de skli frem og tilbake og slå i veggen. Jeg liker at når jeg kjører med en fartsdump, for eksempel, så at det ikke skal være noe sånn eller knas eller ulyd da. Jeg skal si hva et tips til hvordan man skal unngå at søppelsekkene sklir i bilen når man svinger brått. Det er å sette de på altså rullen opp i langs ryggen i passasjersetet, sette på sikkerhetsbeltet, og så kan du svinge så mye du vil, så sitter den dønt fast. Sant, jeg. Jeg husker at mine foreldre, de pleide å ta et sånn et rekespann som de satte da. Hva? Rekespann er ikke noe som heter. Stopp pressen. Rekespann, det er ikke noe vi bruker her på Østlandsområdet. Hva er det? Spann som dere har vært pillet reker i. Altså, snakker vi om sånn som du kjøper i butikken med lake og det hele? Ja, eller med lake og det hele, ja. Er det et spann? Altså, ja, du kan få litt, du får jo de der små karene som du får i butikken, og så kan du få litt større, kan tenke meg sånn 2-3 liters spann da med reker, hvis du er skikkelig hypp på reker. Da, så det, de sier at det er noe som heter rekekar også? Ja, det kan det godt være. Du sa jo nettopp at du får disse små karene. Sånn. Ja, det er jo, jeg får kalle det de plastboksene da, som du får i butikken. Greit. Hva gjorde foreldrene dine, presten og hans frue, ja, med rekespann i bilen? De pose nedi da, i det spannet og så vrenger rundt på kanten på det spannet og så kunne vi spy opp i der da hvis vi ble bilsyke. Ja, og det gjorde dere. Ikke, ja, min minste søster, hun var ganske ivrig i spannet da, for å si det sånn. Ja. Rett på spannet, ja, men er du ikke redd for å spy mer enn det et rekespann inneholder? Ja, men hvis du har sånn 2-3 liter spann, da skal du da har du mye innebors hvis du skal klare å spy fullt det, altså. Ja, det kan være det var lurt. Jeg går videre. Tusen takk. Jeg tar en e-post her fra Trond. Hei, Trond. Og Trond skriver denne uken går tipset ut på følgende. Alright. Når poden, det er et babytips skriver han her, når poden kul omskrivning. Ja, det er kult. Har lært å reise seg opp og vært og trykt inn dome-diskanten, eller dome-diskanten på høyttalerne dine. Pokker er det for noe? Finn, det er altså... Åja, de der knottene som er... Ja, de høyttalerne liksom. Ja, det er veldig fristende å trykke inn. Finn fram støvsugeren og still den inn på minste sugeevne. Deretter er det bare å sette munnstykket over diskanten og suge ut bulken som har oppstått. Dette er kanskje det eneste bruksområdet for minste sugeevne på en støvsuger. Det er litt artig, for jeg har begynt å variere på sugeevne ut fra hva jeg støvsuger. Er det sant? Jeg har det på maksimus sugeevne alltid, jeg. Ja, alltid på maksimum. Noen ganger, når jeg støvsuger sofaen min, og akkurat for eksempel har skiftet støvsugerpose, ja, så er altså draget så hardt i den støvsugeren, selv om jeg legger på litt luft på, for å droppe vakuum. Og du bruker ventilen også oppe på røret. Du bruker støvsugeren slik den var ment til å bruke. Ja, fysø! Du er profesjonell. Er det sant? Du bruker den ventilen oppe på røret noen ganger? Ja, faktisk. Så skulle jeg ønske at den justeringsknappen var på håndtaket, så man kunne være i operativ tjeneste mens man holdt på. Ja, ja. Nei, jeg bruker alt som er på støvsugeren. Men fortell meg, fortell en støvsugeridiot hvordan du bruker den der, den ventilen oppe, når du bruker den. Jeg bruker den for eksempel, når jeg som sagt hadde helt ny pose, så drager jeg helt ekstremt på sugeren. Har du helt ny pose nå? Nå er jeg på siste posen faktisk. Okay, siste posen. Og da hender det at teppet mitt, det, for jeg har et teppe. Ja. Når jeg støvsuger det, så blir det for mye vakuum. Ja. Og jeg mener at det vakuumet fører til at den faktisk ikke tar med seg så mye, som hvis du får litt gjennomtrekk på røret. Ja, det er gjennomtrekk på røret. Det sier i hvert fall lyttere her, og jeg stoler noen ganger på det. Ja, det hender. Mm. Vi tar et par til, synes jeg. Oi, såpass okay, mange til. Ja, en til da. Okay. Bjørte, har du sett på det? Jeg er ikke akkurat her nå. Jeg kan ta det, jeg. Det er fra Rotte Charlotte. Øfta. Hei, Charlotte. Hun skriver, hvis du synes det er kaldt vann i bassenget, ja, det synes jeg av og til, dere. Ja, hvilket basseng? Det bassenget du velger å bade i. Ok. Så sier hun... Ja, hun sier vel at ta en dusj i iskaldt vann først før du løper opp ut i bassenget. Men det skal du vel gjøre uansett, i hvert fall hvis det er klorinfisert bassenget. Altså, altså i utgangspunktet er jo tipset at det skal være iskaldt, sånn at du får en positiv overraskelse når du kommer ut i bassenget. Ok, jeg tror vi... Du sier altså, hvis du lurer på om spagettin er ferdig, kast den i veggen, se om den henger, den er gammel. Ja, den er gammel. Den, jeg bruker den flittig, jeg altså. Jeg bruker den ikke i det hele tatt, jeg smaker på det i stedet. Det gjør du bare hvis du leier, altså du kaster ikke halvkokt spagetti inn på din egen vegg. Jeg er helt enig, hvis det er noe obos-greier eller noe sånt, da går han. Ja. Leier, altså. Hvis du leier obos. Ja, det går han, ja. Jeg tror vi setter strek der, ja, jenter. Det ble ikke på atre likevel, da. Det ble bare en til, ja. Ja, men det tok litt lang tid, grann, der. Ja, det gjorde det. Med tips og triks til dagens spalte. Vi skal plukke ut en heldig vinner som vinner 2 billetter til vårt show den 3. mai. Radioresepsjonen.
Shy Child med Disconnected her i RR på P3. Og det er, vi har jo hatt en liten debatt vi her nå. Blant annet så sier Tore at han er i sånn humør at han gjerne kunne gått ut på en gressplen og lagt seg ned for å sove litt grann. Ja, i sola. I sola, ja. Ja, ikke i regnvær og sludd og snø. Nei. Og Bjørte har sitt og fundert litt over hvor blir egentlig poteten av når man lager potetmos? Ja, for det som er så rart med hvor de blir av, det er at når du skal spise en middag, kanskje en skikkelig god porsjon, så spiser du kanskje fire poteter. Ja, det er gruelig sulten, ja. Men når du skal lage, hvis jeg skal lage potetstappe til meg selv, la oss kalle det mos. Mos, ja, potetmos. Så bruker jeg kanskje 8-9 10 poteter. Ja, på deg selv? På meg selv, ja. Satt på spissen da. Ja, selvfølgelig. Du er satirisk sagt. Liksom. Ja. Stand-up-mus-aktig greie da. Mm. Og da så kan jeg jo finne på da, å spise balke sammen. Mm. Men det ville jo ikke hatt sjans i havet til å kunne klare hvis det hadde vært runde hele poteter. Poteter i sin pureste form. Jeg skjønner. Nei, det er, vi har jo snakket litt om det nå, det er et mysterium, altså. Ja. Hvor blir det av de potetene? Hvor blir poteten av, ja. Jeg tror, altså, i det man moser potetene og blander det med litt smør og melk og sånn, så vil jo altså, tettheten til en potet er jo da mindre enn tettheten til stappen. Ja, men når du skjærer over en potet, så er det ikke det samme som om at man skjærer over en Stratos, liksom. For da ser man jo at det der er da plenty, halve sjokoladen i bare luft. Selv om du ikke ser tettheten til poteten, så kan du jo skjønne det i det du moser tre poteter, og det blir nesten ingenting igjen. Nei, så skjønner du hva som har skjedd her. Du er veldig øyevittende opptatt. Du er veldig opptatt av å være øyevittende. Alt skal ses, liksom. Hvis de sier at masse tettheten i potet er veldig høy, så må du bare ta vårt ord på det. Eller er den lav? Den lav, da. Ja, pass. Jeg vet ikke pokker det her. Men jeg tror, altså, tettheten til en potet, du mente at den var høyere enn... Nei, men jeg mener, altså, den, du pakker den jo sammen i det du moser den, ikke sant? Ja, du gjør det, men samtidig så blander du noe luft og noe greier. Det er, altså, som Bjørte sa, det er lettere å skjære gjennom en potetstappe enn å skjære gjennom en potet. Kanskje ikke. Nei, det var ikke du som sa det. Skulle ønske at sendingen var sluttet der, for det var sluttet med et visdomsord, men det gjør den dessverre ikke. Vi har en halvtime igjen. Nei, vet du, jeg trekker litt tilbake. En kokt potet er ganske lett å skjære gjennom, altså. Ja, det er kjempelett å skjære gjennom. Ja, faktisk. Ja. Vi burde ha en eller annen sånn greie å snakke med ledelsen om at når det virkelig blir sagt et kanonbra visdomsord, når som helst i sendingen, så bør vi ha rett til å bare slutte av det her. Ja, da stopper programmet, så kommer det noen av å ta sexy, over. Liksom, ja, ikke sant? Det er en veldig sexy bra... Sexy bør sitte parat. Ja, vi slutter med visomstor. Vær så god, sexy. Mm. Ja. Jeg synes at det er sånn. Ja, det er dessverre det. Det ikke er sånn. Ja, det er ikke sånn, ja. Nå. Hører du på P3? Radioresepsjonen er Steinar. Tom Stang, sjåfør, står utenfor. Hvor er du? Tom Stang, sjåfør, står utenfor. Hvor er du? Ja da, Tom, jeg hører deg. Hvorfor er du her på NRK nå? Det står her i skjedulen min. Henting, Steinar Sagen. Det er deg. Ja da, du vet at det er meg. Ta nå ikke den tonen, min venn. Jeg kjører så mange kjendiser at du vil ikke tro det. Bare i dag har jeg kjørt Jon Skolmen, Brian Laudrup, Espen Benestad, Tom Waits og Nils Petter Molvær. Stikk da ned, min venn. Har du kjørt Tom Waits i dag? Ja, han er en venn av meg. At han heter det samme som artisten er en ren tilfeldighet, min venn. Så, kommer du ned. Jeg sitter nå her og blomstrer. Altså, du vet veldig godt om at jeg har sendingen om bare noen få strakser. Jeg legger meg ikke opp i hva du driver med, min venn. Jeg er bare en enkel sjåfør. Kom ned da vel. Vi kan ta en tur ut til Fagerstrand. Vet du hvor vakkert det er når krokusene stikker nesa si fram? Ja, jeg skulle gjerne tatt en tur ut på Fagerstrand, jeg, Tom, men det kan jeg altså ikke. Hva med en liten tur til Ark Svelvik? Det er salg på sakprosa i pocket. Alt skal ut! Hører du dårlig? Altså, jeg har ikke tid. Huff! Ja, huff. Men du, kan du ikke bare komme ned i bilen et litt øyeblikk? Du kan få se på gallesteinene mine. Jeg har de her i handskerommet. Det lukter forferdelig, min venn. Men det kan jo være lærerikt for deg. Hvordan da, egentlig? Jeg kan fortelle deg en ting eller to om smerte. Det vet jeg det meste om. Ja, jeg vet at du vet det. Hva er det vondeste i verden, da? Gallestein. Nummer 6. Du vet ikke. Få flytende smult over håndbaken. Det har jeg fått en gang, ja. Det er faktisk dritvondt, faktisk. Ja, det sjette vondeste i verden, sier jeg. Nummer 11. Pass. Ha en tornekrans på hodet mens man bærer et kors. Ja, samme som Jesus. Er du teolog? Nei. Siden du vet så mye om Jesus, mener jeg. Nei, men det er vel barnelærdom at Jesus bar et kors med en krans på hodet, er det ikke det? Ja, men teologer vet det bedre enn de fleste. Ja, det er sant. Du, jeg får nesten fyrkeit, Tommy. Nummer 4 da, min venn. Ensomhet. 10 poeng, min venn. Ok, Tommy, vi snakkes da. Det er i hvert fall lov å håpe. Ok, ha det bra så lenge. At det blir lenge er det i hvert fall en liten tvil om, min venn. All right, ha da. Jeg skal prøve. Ok, hei. Du hører på radioresepsjonen på P3.
For en nydelig sang dette er, altså. Broken Bells, The High Road. Henger dere på? Jeg henger med på den. Ja. Fin sang, Tore. Jeg henger med absolutt på den. Jeg synes det er en ordentlig fin sang. Mm. Jeg ble bare satt litt ut fordi at Tore surfet litt på World Wide Web, og der han har begynt å tenke på sommerjobb, og der, og det er på tide å begynne å tenke på det allerede nå. Ja, det er nesten litt sent. Ja, kanskje det, og der har han funnet frem til en sommerjobb som visst skal være populær, nemlig sommerjobb som solkremsmører. Ja, ja, en sak her på dagbladet.no, den populistiske tabloid-nettavisen. Den illustrasjonsfotoet der ser jo i hvert fall ut som det kan være en kremjobb. Kan ikke klage da, det står her bildeteksten her. Den franske kystbyen Le Sable de Colombe håper å få oppmerksomhet med sin uvanlige jobbutlysning. Kampanjen er sponset av en solkremprodusent. Det kan jo ende, altså dette her er jo for folk som vi snakket om er litt sent ute med å skaffe seg sommerjobb, at du kan jo bare dra ned på din lokale badestrand på solskinsdager i sommerferien, og så sette opp et lite skilt: jeg smører deg på ryggen for altså så mange kroner, la oss si 15 kroner da, eller 20 kanskje. Ja, og kanskje jeg smører deg i rumpa, men da tar jeg 50. Hvis det er sår. Jeg smører deg der du måtte ønske, og så setter opp en prisliste da, eventuelt. Jeg smører deg i fjeset, det koster bare 5 kroner. Er det billig det? Hvorfor er det så billig? For det er morsomt i tillegg. Men det finnes jo mange ekle fjes jeg aldri ville smørt. Ja, men det må man jo ta høyde for, fordi illustrasjonsfoto i denne Dagblad-saken viser at du skal være gutt, og skal du smøre dritdeilige damer. Og det er ikke nødvendigvis de kundene du får. For dritdeilige damer går veldig sjelden på stranda alene. De har ofte med seg en slags sånn posse eller entourage av kjekkasser med vaskebrettmager. Ja, det er nok det. Nå har ikke jeg vært i Le Sable de Colombe, men jeg tipper at det er en god del gamle kråkefruer der nede som trenger smøring i valkene sine. Men du kan skrive det på skiltet ditt i din lille bod, at det smører ikke gamle kråker. Det går at, an. Jeg smører bare dritfine damer. Eller «Chut à pont le croque non», som lette der nede i Chocombolo. Ja. Og så hvis du da smører kvinner foran og bak, så kan du også ta litt, hva du skulle ta på vortene for å få... Ja, det er sånn sol... Løvetann. Ta litt løvetann satt på brystvortene, så ser du om de blir mørke og om de faller til slutt. Det er svartner for de. Det er sånn på teorien. Og så sinksalve bak da. Nettopp. Er du gal? Men du kommer, er du kjæringa til Karl? Var det noen som pleide å si før? Er du gæren, er du gal, er du kjæringa til Karl? Hvor kommer det fra? Mutteren. Det er mutteren. Det er ikke fra en gammel revy eller noe sånt. Det kan gå til henne, men vi har fått det fra mutteren. Er du gæren, er du gal, er du kjæringa til Karl? Ja, det høres ut som noe sånn Arve Oppsal. Ja, det gjør det. Det er justaktig greier ut. Ja. Vi skal snart til kunstposten. Posten? Nei, vi skal før det høre Amina Sevali og One More Digit. Dette er P3. Abstrakt. Det er opp til deg å tolke. Skulptur. Hva mener han her? Jeg liker fargebruken. Kunstpost i Radioresepsjonen. Ja, hjertelig velkommen til Kunstposten, der vi i dag skal møte to kjente kunstnere, Steinar Sagen og Tore Sagen. Og... Kul, den tonen der jeg liker, jeg synes det er morsomt. Kult. I dag er det Tore som skal først ut i illen, og hva vil du si om kunstverket ditt? Nei, jeg kan si så mye som at det er, som jeg sa tidligere, men de som ikke har hørt på det, de trenger å høre det nå. Og det er at det er kritikk av noe som veldig sjelden kritiseres, men jeg synes det burde bli kritisert mer. Mer. Vil du si på forhånd hva det er som skal kritiseres, eller skal man liksom skjønne det underveis? Jeg tror jeg sier det nå, ja. Ja, gjør det. Og det som kritiseres er samfunnskritikk. Du skal kritisere samfunnskritikk? Ja. Så spennende. Ja, for noen ganger så tenker jeg at kanskje ikke samfunnet har gått å kritiseres hele tiden. Kanskje, kanskje dette her faktisk var en god idé. Kanskje ikke opposisjonen trenger å blande seg inn i denne politiske saken. Sjeldent opposisjonen sier, vet du hva, jeg synes regjeringen har fremmet et kjempebra forslag. Mm. Dette her går vi for hele gjengen, og drar vi i samme retning alle sammen. Det er bare under krig at det skjer. At da mener jeg, nå går vi og så banker vi tyskerne hele gjengen. Ja, ikke sant? Vi var ikke så fryktelig enige da, eller? Altså en halv enig da. Ja. Men hva heter kunstverket? Det heter Kabelru, og filmnavnet er kunst Tore Kabelru. Ja. Er det bare å lytte i vei da, er det ikke det? Ja, yep. Hvis noen lurer på hvorfor det heter det, så har jeg ikke noe å svare på det. Kritikk! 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 Kritikk!
kritikk, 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 kritikk! Kritikk. Dette er riktig jeg, altså. Ja, ja, jeg er mot, motstanderen her, ja. Så dette her synes jeg var helt... altså, det, kanskje det tyder på at du burde ruse deg mer når du lager kunst, sånn som du har gjort natt til i dag. Ja, mange kunstnere gjør jo det. Ja, de gjør det. At de, ja, det. Mye av den beste kunsten sies det å bli blitt lagt i en eller annen rus. Mm, Jens Bjørnerud, husker jeg. Jens Bjørnerud gjorde det. Han var stokk hakkesprø. Jimmy Henriksen også gjorde det. Jimmy Henriksen gjorde det. Og så husker jeg at det som er viktig med når man bruker rus, for det så jeg i Oliver Stone-filmen The Doors, da sier Jim Morrison eller han, de har en krangel på bakrommet der da sier han gitaristen, vi tok dop Jim Morrison eller gitaristen? Gitaristen sier Jim Morrison, for Jim tvinger han til å ta noen piller og så sier han, Jim, du begynner å ta piller for å rømme, ikke for å utvide horisontene dine, og det to veldig viktige forskjeller. Ja, ja, vær klar over hvorfor du tar rusmidler da. Ja, det absolutt. Finnes tabletter for begge deler for å utvide horisonten og for å rømme og møkket vann. Ja, nei, gjør ikke det. Jo, du gjør det. Ja. Da skal vi, det er kjempekunst det. Tore, vi skal over til Steinar. Ja, mitt er litt mer, litt seire på en eller annen måte, men det er også kritikk av fenomener, altså barnefenomener. Ja, barnefenomener. Du har jo laget en lang satan også. Ja, det er litt for lang, synes jeg. Okay. Men det, altså, det kommer, kanskje 2.0-versjonen blir bedre, men det er en barne-tv-figur som jeg har blitt mektig lei. Ja. Og det er kritikk mot den barne-tv-figuren. Du har allerede gått lei før du har fått ditt eget barn, så har du gått lei av. Jeg synes denne barnetv-figuren, eller fantorangen, som jeg liker å kalle han, eller hun, eller hva pokker det er for mye i fokus. Okay. Hva heter dævelskapen? Fantofokus. La oss høre på deg. Ja. Nå skiftet du sist. Jeg er ikke helt sikker. Fort gjort å gå sur i ukene. Ja, men faen, jeg kunne jo ikke vite at... Fantorangen! At du fantorangen! Ville at jeg skulle... Det kunne ikke jeg vite, jeg trodde at jeg skulle bo på rom sammen med deg, og... Du, Helge, det er... Fantorangen! Legen din. Skal ikke jeg komme opp en tur så vidt du kan få ta til prat i døråpningen, hva? Den norske regjerings nye sjef. Fantorangen! Gi nå en erklæring til det norske folk. Don't underestimate. Fantorangen! Either you are with us, or you are with... Fantorangen! Vi må feire... Fantorangen! Fordi vi menn er jo så heldige at vi får lov... hvis vi ber med vår aller vakreste stemme å få lov å krype opp i en kjentorangens barm og dundre løs. We don't have any friends. Nobody likes kjentorangen. No. Murderer. Ja. Ja, det er jo ille lang da. Ja, men her kan man kritisere, kunstverket til Steinar for å være for langt, men dette er ikke et kunstverk som skal henge hjemme i stuen hos folk. Dette er et sånt kunstverk man ville henge opp i, ja, la oss si i rådhus i Oslo, på store vegger på et sånt, ikke sant? Eller inni en domkirke, kanskje. Eller i taket på en domkirke. Ja, ikke sant? Over mitt lik, den skal ikke henge i rådhus i Oslo, det skjønner du vel. Det er ikke hva slags ut. Rådhus i Drammen da. Ja. Men jeg synes det der, jeg skjønner ille tidlig, altså. Ja, men det gjør ikke noe det, for det er morsomt å høre forskjellige situasjoner, blant annet George W. Bush som sier «Either you're with us, or you're with Fantorangen!» Ikke det gøy? Ja, det er kjempegøy. Jeg følte jeg ble sugt. Jeg ble sugt inn i kunstverket. Du ble sugt inn i det? Ja, det gjorde jeg. Så var liksom, det var et eget univers. Ja. Det var litt sånn science fiction. Jeg må bare si at Steinar er vinneren i dag. Altså. Fantorangen har vunnet i dag. Er du lite dum hvis du tror at det er det beste kunstverket, om jeg får lov å si jeg tror, når du går inn i det, når du klarer den opp i skallen i toppen der, Tore, så vil du skjønne at det Steinars kunstverk var den riktige vinneren i dag, altså. Ja, vel, drittsekk. Nei, men herregud, dere kan kalle folk drittsekk her, da. Ja, vel, drittsekk. Nei! Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Lisa of the Woods, 40 Nights i radioresepsjonen på P3, som snart er ferdig. Vi vil bare ta et brev vi har fått inn her fra våre kolleger i NRK Østlandssendingen. De er ikke her på Marienlyst, de sitter nede ved Akerselva. De har et annet kontorlokale. Men vi tipset de om årets første utepilssak. Gjorde du ikke det? Vi sa at vi visste om et sted i nærheten av der de holder til, hvor de kan lage saken årets første utepils. Så de slipper å dra så langt. Fordi det holder til da i
Myrens verksted som det heter, og rett overfor Myrens verksted så er det en serveringssted som heter Oscar Bråten, eller Bråten, eller hva det heter. Eller Bråten. Eller Bråten, så de, der er det utservering, og i den forbindelse så har de da tydeligvis laget en sak om årets første utepils der, og vi fikk et brev fra Otto Haug, distriktsredaktør NRK Østlandssendingen. Han skriver: takk for tipset vedrørende årets første utepils på Oscar Bråten. En liten påskjønnelse i form av to flakslåd er vedlagt. Ja, og tror ikke jeg vant 50 kroner på det? Nei, vi vant 50 kroner på det ene. Ja, men det var jeg som skrapet det fra. Det var du som skrapet det fra. Bra skrapet da. Tusen takk. Tusen takk til dere i Østlandssendingen. Jeg ser frem til et nært og videre samarbeid med helt dere. Helt klart, kanskje vi går bare over til lokalsendingen etter hvert. Det kan hende. Det kan vi, ja. Vi skal, ja, det er, vet du hva, de er bittesmå i forhold til oss. De er bittesmå. Jeg må bare si, jeg har aldri blitt skutt i disse buksene før, så det skal bli litt ordentlig spennende å se. Hva slags bukser er det? Det er Ola-bukser, heter det. Er det Ola? Kom det masse kuler samtidig? Kom bare en! Sånn er reglene, altså. Sånn er reglene. Vi sier tusen hjertelig takk for at du har hørt på radioresepsjonen denne onsdagen. Oi, vi har ikke delt ut billetter. Vi skal gjøre det i morgen. Del ut fire i morgen, da. Nei, vi deler ut til en som vant i dag. Jeg har plukket ut det, jeg tror. Vi rekker ikke å si det nå, for nå begynner Eric Hutchinson sånn. Ha det bra! Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.